Vi la jo ut link der folk kunne stille deg spørsmål, og det har jo de nå sendt inn. Og vi kan jo begynne, vi jo her nå på Ullevål, hvor du har vært på landslagssamling. Og hvordan har det vært? Det har vært en veldig bra samling. Vi har startet VM-oppkjøringen til Canada allerede nå, og fått tatt en god del bra møtevirksomhet, og ja, fått gode treninger, så det har vært veldig bra. Men du har klart det lørdag, bare så vi legger den? Ja, opplegget har vært veldig bra, så jeg mer enn klar nok til lørdag. Bra. For et av spørsmålene her jo, du spiller jo både på LSK og landslaget, og hvordan er det å jonglere mellom disse troppene, og hvordan er det å spille med flagget på brystet? Jeg kan ta det første først da, men det å kunne liksom ha muligheten til å spille for to forskjellige lag utrolig gøy. Man møter mange forskjellige mennesker og ulike fotballspillere, og så vi jo så heldige at vi har et veldig bra nivå på LSK. Kvinner også, så jeg får oppleve å spille på to lag med veldig bra og høyt nivå. Mm. Men jeg får med meg mye gode tips fra begge arenaer som jeg kan ta med meg og bruke til å utvikle meg som fotballspiller. Når det gjelder å representere Norge, så jo det noe av det største man kan gjøre som fotballspiller. Og det en fantastisk følelse å stå der med flagget på brystet og ha muligheten til å spille med og mot de aller beste i hele verden. Så det veldig gøy. Du har vært i klubben siden 2007. Det syv år nå. Og hva vil du si de største forandringene fra du kom til der vi i dag? Den største forandringen per i dag at vi har fått et mye mer profesjonelt opplegg. Mm. Spillerne får muligheten til å trene profesjonelt to ganger i uka, hvor man blir kjøpt fri og kan kun fokusere på fotball og hvile imellom. Og ellers så har vi hatt et veldig bra opplegg generelt. Det godt planlagt, gode treninger. Vi har fått inn veldig mange gode spillere som holder et høyt internasjonalt nivå, så jeg vil si at på nivået på treninger og på laget er mye høyere enn hva det har vært tidligere. Du tok jo over som kaptein for Lene da hun ga seg i 2012, og da har du vært det nå i to år. Hvordan er det å være kaptein for LSK Kvinner, og hva synes du den vanskeligste delen med å være kaptein? Først og fremst så var jo Lene en kaptein som var vanskelig å overfor, for at hun var Et fantastisk eksempel på hvordan en kaptein skal være, så hadde litt å leve opp til. Men det å være kaptein en veldig stor ære, og det utrolig gøy, og det en fantastisk gjeng som det veldig lett å være kaptein overfor. Mange seriøse spillere som ønsker å bli best mulig og gjøre alt for at LSK skal bli best mulig, så jeg synes egentlig ikke det så veldig mye vanskelig å være kaptein. Det kan hende hvis vi møter litt motgang, noe vi heldigvis ikke har gjort så mye av i år. Det kan være vanskelig hvis jeg selv litt nedfor, at jeg må på en måte motivere spillerne og få opp alle og på en måte kjempe den motgangen. Da. Men det har vært heldig å unngå. Og du holder jo på, du driver og utdanner deg til å bli fysioterapeut, og du har jo satt dette året på vent for å spille fotball. Hvorfor er du villig til å satse så mye for å spille fotball? Nei, det jo først og fremst at jeg synes fotball utrolig gøy, og at jeg har en fantastisk mulighet, både med landslaget og med LSK Kvinner, og det tar mye tid. Og da får jeg ekstra mye tid til å bruke på fotballen, og til å restituere meg godt, og bruke den nødvendige tiden for å bli best mulig. Og så er det jo et mesterskap nå i sommer, hvor det VM i Canada, som jeg har veldig lyst til å være godt rystet for når den tid kommer. Du har vært heldig som kan velge et studie som gir deg muligheten til å sette deg litt på vent. Det jo ikke alle som har... Det har vært litt utfordringer faktisk, så jeg har hatt mine kamper med skolen, men jeg har valgt å utsette turnusen et år fordi det ikke lot seg å ta 50%. Sånn at skulle jeg ta turnusen nå, så hadde jeg måttet jobbe 100%, og det hadde vært veldig vanskelig i forhold til det opplegget vi har i LSK og det kommende som skjer med landslaget. Så jeg skal ikke si noe hvordan det da blir neste år. Vi kan jo gå videre. For, altså, vi litt inn på det nå. Hva det som driver deg som fotballspiller? Altså, hva det som gjør at du vil holde på med dette dag ut og dag inn? Det jo først og fremst at det veldig gøy. Det en gøy idrett å drive med. Og samtidig som at jeg har mange gode veninner som også spiller fotball. Sånn at det et fantastisk bra miljø. Og at det en arena hvor man på en måte får muligheten til å prestere og oppleve gode følelser da. Bra. Og så litt mer sånne generelle spørsmål som alle lurer på, og det jo hvilken motspiller synes du kanskje det vanskeligst å møte? Nei, det vanskelig å svare på, for det mange, mange gode spillere der ute, men jeg husker i fjor når vi spilte Champions League, så når vi møtte Malmö, så var det en
spille med noen Backman, som noe av det beste jeg har spilt mot, og vanskeligste jeg har møtt. Så hvis jeg måtte si en, så hadde det blitt henne. Det jeg veldig enig. Hvis vi skal si medspiller, hvem det du føler har hjulpet deg eller gitt deg mest å spille med? Nei, det også vanskelig å si, for jeg har vært veldig heldig å spille med mange gode spillere opp igjennom. Så det liksom veldig vanskelig å svare på, egentlig. Jeg har mange gode lagvenninner i forsvaret som på en måte bidrar med gode tilbakemeldinger, og vi på en måte hjelper hverandre til å bli så gode vi kan bli, da. Så jeg vil ja, kanskje rette en størst mulig takk til de, men også angrepsspillere som gir gode utfordringer defensivt. Da kanskje spesielt Lene Mysland i år, som jeg synes har vært veldig god. Kunne du tenke deg å spille i utlandet? Det også vanskelig å svare på, men... vanskelig å svare på mange spørsmål her? Ja, nei, jo. Jeg kunne jo for så vidt ha tenkt meg det. Oppleve litt annen kultur og en annen fotballkultur og andre med motspillere hadde vært gøy. Men akkurat nå har jeg en tilværelse som gjør at det litt vanskelig, men kanskje en gang i fremtiden. Hva liker du å gjøre når du ikke spiller fotball eller trener? Når jeg ikke spiller fotball? Nei, da liker jeg å være mye med venner, og jeg liker generelt å drive med sportsaktiviteter, så det hender jeg kan spille en squashkamp eller to mot min kjære samboer. Ellers har jeg jo en samboer da, som også er koselig å henge med. Ja. Og så når vi har ferie, så er jeg veldig glad i å reise, og på vinteren så er jeg veldig glad i å stå på ski. Hvordan er konkurranseinstinktet mellom deg og samboeren? Det er veldig høyt, så det er veldig viktig å vinne. Det er veldig viktig. Mm. Er du en dårlig taper? Ja, det vil jeg egentlig si. Hvertfall spesielt mot han. Er han en dårlig taper? Ja, jeg er nok hakkeverre. For å bli god idrett, så må man ha en stor grad av selvdisciplin og struktur. Og føler du at du har det i alle deler av livet ditt? Ja, det vil jeg vel egentlig si. Jeg er generelt vant til å ha en veldig travel hverdag. Med unntak av i år da, hvor jeg har satt studiene litt på vent. Så jeg har på en måte måttet bli tvunget til å ha en god struktur og planlegge hverdagen godt for å få det til. Og hvordan ser du ut hjemme? Er det alltid ryddig? Får gjester på besøk så er det alltid ryddig, ja. Men det kan hende at det kan være litt rotet av og til. Men, Hvem er mest ryddig av deg og Torge? Jeg. Til Torge er det der alt. Å lykkes i toppidrett, det krever jo mye. Ikke bare av deg selv, men også av de rundt deg. Og hvem mener du har en del da, av æren for at du er der du er i dag? Det må jo kanskje først og fremst trekke frem familien da. Men helt siden jeg var liten så har mamma og pappa kjørt meg rundt overalt og fraktet meg til og fra trening og sett på kamper og støttet opp. Og det har de fortsatt å gjort egentlig hele tiden og fortsetter å gjøre det enda. Det betyr veldig mye for meg. Og så har jeg jo en samboer som er veldig flink til å støtte opp. Som også er ivrig fotballsupporter og har god erfaring fra fotballen selv. Så han kommer med gode innspill og ja, støtter opp på kamper. Det er bra. Hva er din største drøm innenfor fotball og livet generelt? Min største drøm innen fotball er å kanskje spille meg inn til en fast plass på landslaget. Og oppleve et mesterskap hvor jeg har en viktig rolle på laget, og så hadde det jo også vært veldig gøy å vunnet et mesterskap med landslaget. Og når det gjelder LSK, så hadde det vært veldig gøy å gjort det bra i Champions League. I livet generelt da, hva er din største drøm da? Nei, det er jo til slutt kunne bli fysioterapeut da, og finne drømmejobben innenfor det. Få et fint hus og familie. Og barn. Hvor ser du for deg at du flytter? Det er også veldig vanskelig. Jeg har på en måte ikke noen sånn bestemt plass jeg ønsker å flytte, men jeg tipper jeg blir boende på Østlandet et sted. Men hvor er vanskelig å svare på akkurat nå? Har du noen tre ting vi ikke visste om Marita Skammelsrud? Ja, det må jeg også tenke. Hvis du får 20 sekunder, tre ting vi ikke visste om deg. Ja. Åh, der har du sett for mye på Idol, ja. Du synes det, eller? Ja, første tingen det at jeg rømte fra barnehagen da jeg var liten, sammen med tre andre. Da gikk ferden til Ski Storsenter, hvor vi skulle spise matpakka, og videre til, så var vi på vei videre til besteforeldrene til Loene. Men da
fant politiet også. Vi ble fraktet tilbake til barnehagen. Herregud. Ok, to. Nummer to, det at jeg alltid må ta på venstre fotballsko og venstre leggskinn før høyre. Overtroisk der altså. Hva skjer hvis du ikke gjør det? Må du ta det av igjen? Det har ikke skjedd at jeg ikke har gjort det. Ok. Og tre? Tre at jeg for et år siden trynte, hadde et lite uhell på treningsstudio, hvor jeg trynte og slo panna og måtte si 13 sting. Og hvor lenge var du uten fotball da? Nei, det var ikke mer enn en måneds tid. Ja, det var de spørsmålene jeg hadde. Takk for det. Og da gjelder, det det lørdagen som gjelder. Vi gleder oss. Det håper jeg du gjør også. Veldig, veldig. Takk. Ja! Ja. Raska mils! Hipp, hipp, hurra!